Ja, velkommen til Verktøyshow. Vi skal se litt på hvordan vi kan lage gjenger med Verktøyshow. Og der kan man jo også lage for eksempel snekkeskrue. Så det kan være interessant. Og musikken vi hører i bakgrunnen, det er bare jeg som driver og krumper på gitaren sammen med radioen da. Men vi starter da bare Verktøyshow. Og vi må da sette ut noen punkter som blir profil på gjengene. Vi bare lager en enkel profil sånn. Et der, et sånn. Og et sånn. Selekte de vertexene. Og vertices mirror horisontal. Ja, det blir litt grove gjenger det der da, men ok, det er liksom bare for å vise prinsippet da. Vi kan skalere den ned litt der. Det er 0,8. Sett behøver vi ikke skalere, bare ha på 1 der. Og seleksjon eller alle blir det samme. Setter opp masse. Sånn. Ja, sånn der. Og vi skal da rotere rundt sett, og sett går jo inn og ut av vinduet her i øverste til venstre og øverste høyre, så har vi sett fra venstre til høyre da. Og her nede så har vi sett som går fra bunnen og så oppover. Så vi ser den liksom der aksene i forskjellige retninger da. Når vi skal lage gjenger da, så må vi på det neste, når vi kommer rundt en runde da, så må jo den gjengen da møte den forrige gjengen da, nøyaktig i punktet der. Og da kan vi slå sammen de punktene, men det blir forresten gjort automatisk av programmet når vi bruker den funksjonen Så for å finne ut hvor, hvis vi nå går på denne rotate-funksjonen, så ser vi at vi har en move on axis. Det er der vi skal skrive inn hvor mye vi skal gå langs Z-aksen. Nå ser vi jo profilen på gjengen i XY-planet. Så Z-aksen går jo da vinkelrett på det planet. Så vi må da ha en verdi som angir hvor mye den skal gå for hver gang vi lager et step på sirkelen. Vi kan dele inn sirkelen i 12 deler, så går vi 30 grader imellom på hvert segment. Og for å finne ut hvor mye vi skal gå langs Z-aksen, så måler vi da bare distansen imellom det punktet der og det punktet der. Og dividerer den distansen på 12. Vi har en 34,7. Nå har jeg laget en sånn knapp der for å kopiere den verdien der, så blir det enklere for å lime det inn i kalkulatoren. Bare lim inn verdien der, og så delt på 12. Og der har vi den verdien vi skal gå for hvert step på Z-aksen. Bare kopier den, og gå på tools, og så rotate. Og så bare høyreklikk, og så lim inn den verdien der.
Det neste, det er at vi må, for at det skal bli riktig dette her, så må vi rotere den profilen litt grann, sånn at den kommer liksom vinkelrett på retningen som gjengen går i. Og gjengen vil jo gå litt på skross bortover, så der er en vinkel der, så vi må rotere den, så at vi får den nøyaktig vinkelrett på den retningen den går i. Og for å finne ut hvor mange grader den gjengen vil ha da, så måler vi bare da bredden på profilen og dividerer den på diameteren på gjengen da, eller på spolten da, eller diameteren da på bunnen av profilen og gjengen der. Så vi ser da bare på vi ser da bare på Y her. Vi klikker på den Select Vertex. Nå har vi jo selectet de to punktene der, og de står jo, i og med at de er reflektert, så står de jo på nøyaktig samme Y-verdi i de to punktene vi selecter. Så vi ser bare på den Y-verdien. Da blir 95,19504. Bare kopier det. Og det blir radius da på den. Kopier den. Og så limer vi den inn her. Og ganger med 2. Og ganger med pi. Så får vi lengden av den på en runde rundt. Da. «598,12. Og da kan vi bare legge det inn i minnet da. M pluss der, og så kan vi hente frem MR. Og vi bruker da bare, vi skal da dele den distansen på bredden av gjengen. Kopier den, og legg den inn i kalkulatoren igjen. Og så dividerer vi den på den lengden av en runde av gjengen. 0,05. Og det blir tangens til den vinkelen som gjengen har. Så vi klikker da bare på den på tan minus 1, altså invers tangens, invers tangens. Og der får vi 3,3 grader. 3,3 grader. Men jeg fant ut at vi må dele det på 2 for at det skal bli riktig nå. Delt på 2. Og der har vi den graden vi skal rotere den profilen med. 1,66 grader. Det er 2 desimaler skulle vel holde. Så da må vi selekte alle facene av alle vertexene igjen, eller punktene. Og så roterer vi først vi roterer de første 90 grader for å unngå at vi får at den der tallet der på move on axis, at jeg skal få noe innvirkning, så kan vi bare skrive en bokstav der, så da vil tallet bli ignorert da. Så og da må vi rotere rundt Y, og kan vi sentre om oss. Ikke make no face, ikke noe copy, vi skal bare rotere det, og vi skal rotere det da
1,66. Ja, vi kan ta med, vi kan forhøye 7 til 2 da. 1,662. 1,662. Ja, ja. Nei, vi skulle rotere det først 90. Først 90. Sånn. Og så 1,662. Sånn, der har vi riktig stilling. Og da vi i grunnen klart til å bare rotere og lage selve gjengen da. Da må vi rotere en sett og rundt point 000 og uke opp i copy og makeface og ta bort den bokstaven der jeg skrev inn i feltet her. Nå skal vi ha med den verdien der, 2,89. Move on axis. Og så nå skal vi rotere med 30 grader for hvert step. For vi gikk ut ifra at vi skulle ha 12 seksjoner i sirkelen. Og da kan vi bare klikke rotate. Da fikk vi lage den første seksjonen. Og vi ser nå at vi får bare siden der. I og med at vi bruker bare de punktene. Vi lager bare noen punkter, og dermed så blir det bare, så får vi bare sidene da. Bare fortsett å klikke. Og hvis at beregningene nå er riktig, så skal den møtes da nøyaktig der. Ja. Vi ser den kom temmelig nøyaktig på det punktet som den startet på. Ikke helt da, men det er temmelig nøyaktig der, i og med at vi forstørrer opp her ganske kraftig. Så vi bare fortsetter og kjører en til runde. Og vi kan ta en til. Ja, vi lager litt, må jo ha en del gjenger. Så ja, det får vi kanskje holde. Men da har vi fått en ja, det ser ganske bra ut det. Og vi ser at linjene her på innsiden det er temmelig, de ligger temmelig nøyaktig på samme sted. For eksempel der, her har vi liksom bare en linje der de kommer. Så det skulle være brukbart. Men nå er det jo bare, vi ser vi har det er jo bare tynt skall der, det er jo bare overflate liksom, så vi må liksom lage et innhold i det her. Så vi kan bare sette ut lage et punkt. 0, 0, 0, make point. Og select det punktet, og så ser vi hva radiusen her blir. Vi kan se nederst på statuslinja. Og vi kan bruke en radius på 120 kanskje. Ja. Vi kan bruke 12 inndelinger på sirkelen. Ja, 120 radius.
Og vi må flytte den litt ut. Select group. Og move skal vi flytte på, bare på Z-aksen. Kan vi flytte den dit kanskje. Ja. Eller vi kan ta den litt mer, litt til. Der, kanskje. Sånn, ja. Eller, ja, litt til. Der. Og da må vi bare tegne trianglet manuelt for å forbinde det her. Så da velger vi bare vertex, og så kan vi bruke 3D-vinduet til å tegne de trianglene. Og da må jeg bare begynne et sted her. Vi kan jo begynne her. Bare klikk en der, og så hold ned i Shift, og klikk på den punktet, og der. Og så klikk der. Vi må liksom være innenfor det trianglet vi skal... vi må liksom være innenfor det trianglet som det punktet ligger på. Når vi klikker her da. Og så hold ned i Shift og klikk på den, og så det der. Så. Da fikk vi forbundet den. Og gjør det samme her. Klikk der, først en gang, og så hold ned i Shift og ta de. Og sånn. Og så bare fortsetter vi der, hold ned i Shift og klikk på de andre her. Sånn. Og bare fortsett der og der. Der, der, der og der. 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 Sånn. Og så der og der og der. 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 Og der og der og der. Da får vi liksom manuelt lage face på forbindelsen her. Der, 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 der og der. Der, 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 der. Der, der, der. Ja, nå er vi nesten kommet rundt. Ja, hvordan skal vi gjøre det her? Tja, vi får bare lage mellom hvert punkt her da. På profilen også. Sånn.
Der. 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 Ja. Der. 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 Når man klikker for å hekte sammen de punktene til trianglet, så kan man godt på et ganske bra stykke unna det punktet, bare man er på det trianglet, klikker på det trianglet som punktet er på. Og for eksempel hvis jeg nå klikker i nærheten av dette her, så blir det jo det som blir selektet. Klikker jeg på nærheten av dette her, så blir det på denne siden så blir det jo dette punktet her da, som blir valgt. Så det blir det liksom det punktet som ligger nærmest der man klikker, som blir valgt som punkt for å definere trianglet. Ja, hvordan man skal ja, kanskje vi kan ta et punkt, lage et triangel derifra og sette dit nå. Ja, forresten, det der, det er feil. Skal vi se. Det feiset der, det ble feil. Bare slette. Vi kan bare trykke delete på tastaturet når vi har selektet et triangel her i tredje vindu. Vertex og triangel, og så lager vi det på nytt. Derifra. Og der. Og dit. Sånn. Ja, vi har vi kan ta sånn. Vi kan lage til der. Og så kan vi kanskje prøve å gå dit, og så dit. Sånn. Og så ja, det var feil punkt. Der. Der og dit. Sånn. Ja, der. Der har vi fått laget. Ja, ok. Det får holde. Det er jo en avslutning av gjengen uansett, så om det ikke blir helt perfekt. Så. Ja, og da kan vi da bare select group, select det, og så extract det så langt som vi vil ha den lengden på bolten da. For eksempel 200. Sånn. Og vi må jo kanskje ha et hode på denne bolten også. Den bare selekter den da, og så kan vi ekstrakte den litt, bare ta den for eksempel 2 enheter ut sånn. Og så skalerer vi den på X og Y. For vi må jo ha den litt større da, enn 1,2 på X og Y, og så seleksjon. Husk på at det må bare velge seleksjon, eller bare seleksjon vi skal skalere den her nå. Ja, da ble den også. Ok, vi har nå en face der også, ja. Ja, men da de trenger vi jo ikke.
de der peisene der, de ligger jo inne i bolten der, så vi kan bare select de der nå, og slette de. Vi trenger ikke de lenger. For vi lager jo nye. Vi lager jo peis her nå, så de her de trenger vi ikke, bare delete. Ja, det dobbelt opp. Sånn. Sånn. Ok. Vi kan skalere den litt mer. Kan lage den litt større. Skaler, scale. Ja, der ble den også ja. Det var jo ikke det som var meningen da, men nå har vi skalert med 1,2. Og hvor mye må vi skalere hvis vi skal gå tilbake til der vi var? Hvor mye må vi da skalere med? Da må vi dele 1 på 1,2. 1 delt på 1,2. 0,83. 3. Det må vi skalere med for å komme tilbake til utgangspunktet. 0,8333. 0,8333. Skaler. Der skulle vi være tilbake. Ja, nå har vi samme diem, sånn, ja. Ja, ok, ja. I og med det at vi har tegnet noen manuelle peis der, så ja, ok. Men hvis vi selekter bare de peisene der, skaler 1,2. Ja, da fikk vi skalert kun den, ja. Ok. Ja, vi kan ta den litt større, kanskje. Bare selekte peisene igjen. Og skalere de litt til. 1,1 kanskje. Det holder. Ja, ok. Men vi vil jo kanskje ha et sekskantet hode. Og nå har vi 12. Det 12-kantet hode, det er jo litt uvanlig på bolten, så vi kan bare selekte de peisene der nå, og så slette de, og så tegner vi nye, og bare bruke annenhvert punkt her.
Men da må vi gå på andre vinduene for å se de punktene. Der har vi de punktene. Og vi kan da definere et arbeidsområde her, liksom der her vi skal jobbe. Ja, sånn. Og kan bare bruke den triangelet der, og bare ta tegner der i planen, og så hoppe over et punkt der. Og så kan vi da gå dit. Ja, da er vi ja, det var jo kanskje litt ja, jeg må jo nesten eller ja, vi kunne ha gått derifra og så ut sånn, og så sånn. Ja, det er kanskje litt bedre. Sånn. Derifra dit, sånn. Dit. Derifra, og så dit. Dit. Derifra til dit og dit. Derifra til dit og dit. Og derifra til dit og dit. Sånn. Ja, ok. Da kan vi jo bruke 3D-vinduet til å tegne de andre også. Det er kanskje enklere. Eller, ja, det sånn. Bare klikke ned der, hold ned i skift, og dit. Ja. Så. Og da kan vi ekstrakte det da, for å få en tykkelse på det hodet. Kan prøve å bruke grupp her og select med. Ja, så fikk vi den og den. Så bare ekstrakt for eksempel 40. Ja, da fikk vi, ja, det er noe andre elementer som var samme gruppe der, så undo den. Og så må vi bare bruke den select hvert enkelt face her. Sånn. Sånn, og så ekstrakte 40. Ja, jeg kan ta dem mer. Ja, 80 kanskje. Der, ja. Ok, det skulle være greit. Og vi trenger egentlig ikke de, nå kan vi egentlig slette de peisene som er inni der også. Sånn. Kan vi gå inn i bolten og se på innsiden. Ja. Og
vi må jo selvfølgelig lukke åpningen her i toppen da. Og det beste er kanskje å lage en til sirkel her, og connecte den da. Sånn som vi gjorde på andre siden. Det er kanskje det peneste å gjøre det sånn. Men vi kan ta bort den unused vertices nå, eller punktet. Remove multiple instance of vertices with same position. Nei, forresten. Ja, jo da, det kunne vi jo. Det kan vi godt gjøre. Ja, fikk vi bort 22 punkter der. Selekter vi bare det midtpunktet igjen. Og så lager vi en ny sirkel. Vi bruker en radius, ja, nå må vi jo ha en litt mindre radius. Nå skal vi ha liksom bare radiusen på bunnen av gjengen. Og hvis vi nå flytter muset her nå her i frontvinduet her nå, og ser nede på statuslinjen, så ser vi har x-verdi på 95 der. Cirka. Da kan vi lage en sirkel med radius 95 da. Og 12 inndelinger. Ja. Bare klikk der. For å få selekta den, skal vi gå på grip og names. Sirkel 4 er den siste vi lager. Dobbeltklikk på den, og så flytter vi den da på Z-aksen. Bare huka for Z her. Vi skal bare flytte på Z. Flytter vi sirkelen litt ut, så den kommer litt ut. Vi kan ha den litt grann på utsiden. Der, ja. Og ja. Ja da, den kan liksom bare stå der. Og kan vi bare bruke 3D-vinduet her nå til å tegne og lage de trianglene da, som vil forbinde gjengen med bunnen på, eller toppen på skruen da. Ja, jeg kan bare begynne select vertex og triangle, og så klikke en gang der, og holde ned skiften der, og der. Og bare gå rundt og forbinde. Ja, det bør klikke feil der, skal vi se. Der og der. Ja. Der og der og der. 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 Og der og der. Der og der og der. Der og der og der. Ja. Og der og der og der. Oi, det har litt betydning for hvordan man starter, eller det kan man jo forandre på etterpå også, men man ser her liksom skjøtene imellom trianglene her, nå peker til, nå kom det liksom sånn at de passer sammen.
de skjøttene på. Så det kan man jo eksperimentere litt med, altså, liksom, og det avhenger liksom av den rekkefølgen man definerte triangelet med, for eksempel. Jeg husker ikke noe hvordan jeg gjorde det, men hvis jeg begynte der, og så gikk dit, og så dit, og så begynte jeg der, skal vi se, der og der. Ja, sånn var det. Da får man liksom mønstret til å bli det, at liksom mønstret passer sammen. Med teksturet her. Der og der og der. Og der og der og der. Sånn. Der. Og der og der og der. Sånn. Der. Og der. Ja, nå kommer vi til dit gjengen begynner. Ja, jeg kan jo kanskje ta et triangel derifra, at du må jo bruke de punktene her. Og nei, det kom på helt feil plass. Unngå den. Skal vi se. Der. Ja, det blir riktig. Og så der. Ja, nå kunne vi jo prøve en annen rekkefølge her, for eksempel der. Nei, det ble det samme, men okay. En gang til. Begynner her da. Der. Ja, det passer ikke helt, men ok. Så bare fortsett. Sånn. Ja. Ok. Der. Og der. Ok, da har vi fått laget. Da er det ferdig. Ok. Så da er det bare å ha en 3D-printer og printe ut bolter med gjenger. Ja. Det kan jo hende at den toppen ble plassert litt for langt ut da. Men at det blir liksom for bredt her nede. Her ved avslutningen av gjengen da, men da kan vi kan jo flytte den litt inn da. Vi bare selekter face.
Og så flytter vi den litt grann inn. Move, pace og kun Z-aksen. Flytter den en liten tanke inn. Sånn. Ja. Ja, det så bare bedre ut. Det. Ja. Ok. Ja. Nei, jeg tenker vi stopper der. Det skulle være greit. Okay, thank you for watching.